Erik. Jeg er ferdig med bildet. Hva du synes? Så jeg tenkte å selge det. Tror du det for mye for det? 1000. 2000. Nei, 1000. Kanskje hvis jeg heldig så kan jeg få meg et par hundrelapper til. Hvordan fikk du... Nei. Kan jeg få... Mm. Bildet mitt. Kan jeg få bildet mitt? Nei. Erik, det der mitt bilde. Jeg lagde det. Nettopp. Jeg kom hit for å vise deg bildet som jeg lagde. Du kan ikke bare ta det. Det mitt bilde. Det min. Erik, gi meg bildet mitt. Det jeg skal selge det. Jeg må ha mat. Er det noen som har problemer med opphavsrett? Han tar tingene mine. Kan du... Hjelpe meg. Men det du som har laget den? Ja, men han tok den fra meg. Akkurat nå, jeg var akkurat ferdig å lage den. Og så tok han den. Det bare å slappe helt av. Dette tar vi, det her har vi kontroll på. Vi har sett 100 saker som det her. Det eneste du trenger egentlig å gjøre er å skrive en appell på ja, minimum 3000 ord. Der du beskriver hvorfor dette innholdet er ditt. Så ja, ta den tiden du trenger. 3000 nå. Er den... Ok, fair enough, fair enough. Sånn. Ok, der. 3000 ord. Sånn. Vær så god. Og bare så du ikke skal være i tvil, her er et SD-kort som dokumenterer hele prosessen fra A til Å. Sånn. Det var din sak her. Da skal vi ta en titt på bevismaterialet, og så skal vi finne ut om det faktisk er du som eier det. Så det er ingen grunn til bekymring. Dine rettigheter vil bli ivaretatt. Ok, Erik. Er du sikker på at dette bildet faktisk er ditt? Ja. Ja, da har vi sjekket bevisene, og det ser dessverre ut til at dette er et tydelig brudd på våre retningslinjer. Jeg står her, jeg hører... Hvorfor skal du ikke be han om å skrive? Som sagt, vi har sett på bevisene. Jeg måtte skrive! Fucking... Ingen grunn til bekymring. Vi kan sende inn en bestridelse til, så det trenger du ikke tenke på. Ja, gjør det. Den er god. Men la meg advare deg om at hvis det viser seg at denne bestridelsen ikke går gjennom, så er vi dessverre nødt til å ta fra deg både alt utstyret ditt, og vi er nødt til å kaste deg ut av leiligheten. Ok, men har du faktisk denne gangen tenkt å spørre han om bevis også? Ok, hør. Hvis du faktisk vil at dette skal løse seg, så vil vi anbefale å ta kontakt med den det faktisk gjelder. Ok, så kan dere løse det dere imellom, og så kan vi bare sørge for at alt er ok. Ok. Erik. Ok, har du i det minste telefonnummer, en e-post, et eller annet jeg kan nå han på, fordi han stakk åpenbart av med åndsverket mitt? Jeg skulle så gjerne hjulpe deg, men det er dessverre imot våre regler å gi ut kontaktinformasjon i sånne bestridelser. Ok, hvem faen er du egentlig? Du kommer her ut av ingenting og sier at du skal hjelpe meg, men du har ikke gjort en drit. Altså, har du nøkkel i det hele tatt? Du klarer at hvis dette hadde gått til retten, så hadde jeg vunnet. Har du råd til advokat? Ser det ut som om jeg fucking har råd til en advokat? Jeg lever på fucking Coop cookies hver eneste dag, fordi det koster 9 kroner. Kaffe.